Sånn, da vil jeg få lov til å ønske alle sammen hjertelig velkommen til denne forskningskaféen. Ja, da Kjersti Lienholt. Kommer presentasjonen min opp på magisk vis, eller hvordan er det planlagt? Det gjør den. Du er på. Så der ja. Ja, tusen takk. Tusen hjertelig takk for at jeg har blitt invitert. Jeg har forsket mye på lekser, men jeg forsker også på helsefremmende skoler. Og så forsker jeg på skolen som arena for å fremme god psykisk helse. Jeg tenkte jeg skulle starte denne presentasjonen her med denne fine jenta, Greta Thunberg. Begrepet lekser det brukes i veldig mange forskjellige sammenhenger. Men når Greta Thunberg sier at hun har gjort leksa si, så mener hun at hun kan sakene sine, og at hun forstår hva som skjer, og at hun er klar for å handle i forhold til det. Når vi snakker om lekser i skolesammenheng, så betyr det lekser, altså skoleoppgaver, som elevene er pålagt å gjøre av læreren etter skoletid. Det er det som er lekser i denne sammenhengen. Utdanningsdirektoratet har kommet med en artikkel som sier «Riktig bruk av lekser er viktig for læring». Den artikkelen den er basert på masteroppgaven til Adam Valør Hansen, og handler om lekser, den handler om lekser i den danske folkeskolen, og den er fra 2009. En ting er å si at riktig bruk av lekser gir bra læring, men et mer interessant spørsmål det er å se på hvordan gir man lekser. Hva er realiteten, eller hvordan gjøres det her i praksis? Og det er det vi har gjort i lekseprosjektet på Høgskolen i Østfold. Og forskningsspørsmålet som vi tok utgangspunkt i her, det er hvordan praktiseres lekser, og hvordan begrunner lærere dette i barneskolen. Så det er trinnet 1-7 som vi har sett på. Bakgrunnen for det var jo blant annet Hattis meta-analyse, som vi refererte til 161 internasjonale studier som viser at lekser har liten eller ingen sammenheng med læring. Han mente, og det mente vi også, at de resultatene i hvert fall burde være et utgangspunkt for at man kan diskutere og se nærmere på hvordan praksisen foregår. Så det gjorde vi. Da gjorde vi dybdeintervju med 37 lærere. Det var både menn og kvinner, og det var med varierende utdanning og erfaring. Det var fra alderen 22 til 65. Og i tillegg til det så analyserte vi 107 ukebrev som ble samlet inn fra de samme lærerne. Og det var da 15 forskjellige barneskoler som disse her jobbet på. Så ikke noe representativt utvalg for hele Norge, men det vi fant i undersøkelsen, det tror jeg dere kommer til å kjenne ganske godt igjen. Det er ikke noen overraskelser her. For den praksisen er ganske lik over det ganske land, vil jeg tro. Ok, hvordan praktiseres lekser? Det vi fant, ikke overraskende, det blir ofte brukt ukeplaner, ukebrev eller arbeidsplaner. Og det blir gitt like oppgaver til alle elevene, bortsett fra elever som hadde en IOP. Av og til så var navnet på de som hadde IOP også nevnt i ukebrevene og ukeplanene som vi så på. Så alle elevene bortsett, eller Even, gjør egne oppgaver på eget ark. Vi så at arbeidsoppgavene ble gitt noen ganger for en uke og noen ganger for to uker. Det varierte litt. Men vi fant at det i gjennomsnitt ble gitt 15 oppgaver per uke til elevene, og det var uansett om de gikk i første eller syvende. Og det var selvfølgelig tilpasset nivå, eller alderen, da. Men mengden var lik fra første til syvende. I noen av ukebrevene så ble det presisert hvilke oppgaver som skulle gjøres til hvilke dager, mens i andre så var det mer åpent. Men vi så ikke noe sammenheng der med alder. Noen vil jo tenke at man er mer moden for å gjøre egne valg og ta ansvar for sin egen læring jo høyere opp man kommer i barneskolen, men det så ikke vi. Vi fant også at noen lærere krever foreldres underskrift
gjennom ukebrevene. Da kan det være, kunne være underskrift for at foreldre hadde lest ukebrevet, eller underskrift for at bestemte oppgaver var gjort, utført. Og når vi spurte lærerne sånn, hvor mye tid mener dere at elever bør bruke etter skoletid, så varierte svarene veldig, men det var, lå mellom 30 minutter og en time hver dag. Kontroll av leksene ble i de fleste sammenhengene gjennomført med ukesprøver eller målprøver på fredager, men også med gjennomgang da, av arbeidet som var gjort. Innsamling av bøker og retting av bøker. Og så fant vi også at lærerne brukte straff mot de som ikke hadde gjort lekser. Og typisk straff som ble brukt mot de som ikke har gjort lekser, er at de må gjøre leksene i friminuttet, eller at de må at det blir tatt kontakt med hjemmet. Eller den, det var på en måte mer sånn tydelig straff da, og synlig straff, men mens det som på en måte også ble oppfattet som form for straff er at er prøvene, at når du kommer på prøvene og ikke gjør det bra, så er jo det også på en måte å straffes litt da, for at man ikke har gjort leksa da. Ok. Ja, noen bruker også sånn type system som du ser på siden her da, for at elevene skulle bruke eller ha en slags egenvurdering i forhold til sin egen måloppnåelse i ukebrevet eller ukeplanen. Videre så fant vi da, ikke overraskende vil jeg tro, men det blir gitt aller mest lekser i matte, norsk og engelsk. Litt samfunnsfag, natur og miljø og KRLE. Og når det gjelder musikk, kroppsøving, mat og helse eller kunst og håndverk, så var det sjelden eller aldri. Og vi fant også at valg av leksene var veldig sterkt styrt av lærebøkene og læreveiledningene. Vi fant også en stor overvekt av repetisjonsoppgaver, ikke undersøkende oppgaver. Ja, lærerne lager få egne oppgaver, så det er enten kopier av andres oppgaver, eller at det er oppgaver som er i bøkene. Så spurte vi lærerne, hva forventer dere av foreldrene i forhold til det med lekser og hvordan de skal støtte? Og da svarer lærerne litt forskjellige ting, egentlig litt overraskende forskjellige ting. Det ene det var at foreldrene skal være positive til lekser, det var ikke så veldig overraskende. Det andre det var at foreldrene skal sette seg inn i hva elevene har i lekser. Altså lese ukebrevet og lage en plan og en idé om hvordan dette skal skje. En forventning om at de skal kontrollere at elevene har gjort det. Og så ble det litt mer sprik her, for noen mener at foreldre skal hjelpe til med oppgavene. Mens andre mener at foreldrene ikke skal hjelpe til i det hele tatt. Det skal være, lekser skal være noe elevene kan klare selv. Men der fikk vi veldig forskjellige svar. Så er det denne foreldregruppa. Den er jo ganske interessant. En vanlig måte å dele inn foreldregrupper på, det er at man har de positive og ressurssterke foreldrene, drømmeforeldrene. Så har man de krevende og kritiske foreldrene, og der har man mange lærere, blant annet, i den gruppa der. Og jeg er også i den gruppa der. Var det bra gloser å ha en lekse, eller burde den oppgaven burde vært annerledes? Altså, man begynner å liksom stille spørsmålstegn ved om ting er bra eller ikke. Så har man de usikre foreldrene. Det kan være foreldre som har dårlige skoleerfaringer selv. Foreldre som har dysleksi, eller ja, ikke mestrer alle fag bra. Det kan være, fjerde gruppe er ansvarsløse foreldre. For å håpe at det ikke er så veldig mange av dem, men det finnes jo noen av dem som ikke bryr seg så veldig. Og så har du den siste gruppa, som er foreldre som strir med sykdom eller problemer i hjemmet av et eller annet slag. Det kan være psykisk sykdom, det kan være fysisk sykdom, det kan være sorg, det kan være ja, forskjellige ting. En dimensjon her kan også være kulturforskjeller og kulturforståelse. Språk. Det kan også være delt bosted og dårlig samarbeid mellom mor og far i forhold til å følge opp skole. Det vi oppdaget gjennom analysen av intervjuene, det er at tiltak for å hjelpe foreldre veldig ofte gikk ut på at de skulle bli positive og ressurssterke.
noe som i veldig mange tilfeller et ganske håpløst prosjekt. Ok, så spørsmålet. Hva problemet med å gjøre eller gi lekser på den måten som jeg har presentert nå? Og da, det største, eller det to eller tre hovedproblem. Det ene problemet, det at det en potensiell trussel mot en god barndom. Og for å få fram den argumentasjonen, så bruker jeg Befrings fem kvalitetsindikatorer på en god barndom. Det første indikatoren der gode nære relasjoner. Den måten å gi lekse på, som vi har sett her, kan i mange tilfeller føre til ganske store konflikter i, mellom foreldre og barn. Og kan bli en trussel for relasjonen mellom foreldre og barn. Den andre indikatoren det det med variasjon og mangfold. Og når man har veldig sterkt fokus på teoretiske fag i leksene, og man har en teoritung og teoristyrt undervisning, så bommer man, altså gir man få muligheter for å kunne utvikle praktiske ferdigheter og praktisk handling. Og det kan være en trussel mot skolen som en identitetsskapende faktor for de elevene som mer praktisk orientert. Så derfor kan den praksisen her, særlig fordi det så tung vektlegging på de teoretiske fagene, være en trussel mot mangfold og variasjon i elevgruppene. Og det gjelder også det som vi fant, at oppgavene veldig lite tilpasset elevene. Så, og det også da å ta lite hensyn til den variasjonen og mangfold som i elevgruppa. Vi fant, jeg må si det litt sånn kjapt, vi fant da at ansvaret for tilpassing av oppgavene ble overlatt til elevene selv eller foreldrene. Så elevene skulle for eksempel velge mellom blå og røde oppgaver i matematikk, som var da delt opp etter vanskegrad, eller at foreldrene fikk oppgave å ta kontakt med læreren hvis det ble for vanskelig for elevene å gjøre oppgavene. Så det tredje punktet til Befring, det dette her med forsiktighet ved risikoforhold. Når vi spurte lærerne når blir det problemer, så svarer lærerne at det problemer når det elever som har konsentrasjonsvansker eller dysleksi. Mens det var en liten refleksjon om at man da kanskje skulle tilpasse leksene. Men mer sånn at da vet jeg at det skjærer seg, men ikke noe forsiktighet i forhold til at de faktisk hadde kunnskap om at der går det ikke så bra. Fremtidstro blir relevant for de elevene som opplever igjen, som opplever å ikke mestre over tid. De mister lett troa på fremtiden. Så det siste punktet som Befring tar opp, det det her med reproduksjon av sosial ulikhet i helse. Det skal jeg si litt mer om, men det blir lett når man ikke tilpasser at foreldrene forskjellige, og heller ikke tar hensyn til at elevene forskjellige, at man får en reproduksjon av sosial ulikhet i helse, at elever som har foreldre med lav utdanning, også selv vil få lav utdanning, havne utenfor systemet. Det her har jeg skrevet om i en artikkel som heter Homework in Primary School. Could it be made more child-friendly? Det andre og tredje problemet det at den dårlige leksepraksis en trussel mot god psykisk helse. Det tredje at det en trussel mot den sosiale ulikheten i helse. Når det gjelder den psykiske helsen til elevene, så vet vi gjennom forskningen til Skålvik og Federici at høyt prestasjonspress i skolen har en direkte sammenheng med forekomst av angst- og depresjonssymptomer hos elevene. Når vi vet at elever i helt ned i første klasse får leselekse i påskeferien, hvor de skal lese en historie om påske og ringe rundt verbene og ta dem med tilbake til skolen, så vet vi at prestasjonspresset det er tydelig og synlig veldig lavt ned i skoletrinnet. Manglende mestring over tid en trussel mot psykisk helse, stress i familien, konflikter i familien. Og et spørsmål som det naturlig å stille seg, det om lekser er med på å skape flere curlingforeldre, altså foreldre som prøver å gjøre livet lettere for ungene. Det her med at foreldre, det som skjer med foreldre som opplever at ungene har høyt prestasjonspress, det at de lar de slippe oppgaver hjemme. Det hender at de ringer til skolen og ber om alle mulige slags rettlegging, som vi har sett noen eksempler på i media.
Ja. Men litt av grunnen til at foreldre gjør sånne ting, det viste Ungdata-undersøkelsen fra 2017 veldig tydelig. Den viste at 22% bruker 2-4 timer hver dag på skolearbeid, det i ungdomsskolen. 23% har ofte eller svært ofte mer skolearbeid enn de føler at de kan klare å gjøre. Og 43% svarer at de ofte eller svært ofte føler seg utslitt på grunn av skolearbeid. Og så har vi 41% som svarer at de ofte eller svært ofte er stresset på grunn av skolearbeid. Så da spørsmålet, hva gjør man med dette her? Og det det ganske mange skoler som har begynt å gjøre mye med. Vi fant også noen tilløp til det i datainnsamlingen som vi gjorde i 2015. Men nå det ganske mange, nå det 11% av skolene som enten leksefrie eller leksebevisste. Og jeg tenkte bare skulle si kort 4 kjennetegn på leksebevisste skoler. Det ene det at det må være rom for kritisk refleksjon over egen praksis ved skolen. I starten, når vi begynte dette prosjektet, så var det ikke mye rom for refleksjon rundt denne praksisen. Det kommer også tydelig fram i datamaterialet vårt når vi spør lærerne. Kan dere snakke med kollegaer om dette her? Kan dere diskutere det? Kan dere reflektere over det? Da svarer lærerne at det veldig avhengig av lederen. Det også veldig avhengig av teamet. Hvis det legitimt å snakke om teamet, så kan man gjøre det, men det kan også være at det ikke greit. Så det kjempeviktig kjennetegn på leksebevisst skole, at man kan prate om det. Man kan prate om det på en ordentlig måte. Det andre punktet det at læreren må kunne gi en pedagogisk begrunnelse for hvorfor de gir lekser, eller hvorfor de har valgt å være leksefrie. Så uansett hva man velger å være leksebevisst, det betyr ikke nødvendigvis å være leksefri, men det betyr veldig ofte at man gir mye mindre og mer fornuftige lekser enn det man har gjort. Men det kan også være å være leksefri, men man må ha en begrunnelse for det. Læreren må også tydelig ta ansvar for at oppgaven tilpasset elevene. I Finland så har de veldig lite lekser. Det det landet som har minst lekser. Men det også, de har veldig bevisst strategi på at leksene skal være tilpasset elevene. Elevene skal ikke gå hjem med oppgaver som de ikke læreren helt sikkert vet at eleven kan klare. Det siste det da lærernes metodefrihet, at det noe som må være reelt. Det kan ikke bare være noe man synes er greit, men som forsvinner i det øyeblikket lærebøkene kommer igjen, eller at tradisjonene sitter så hardt i veggene at det vanskelig å rikke på. Så det da i denne diskusjonen om leksefrie og leksebevisste skoler masse misforståelser ute og går, og da skrev jeg en artikkel som handler om klassiske misforståelser av leksefrie skoler. Og den ene det at man tenker at det forbudt å gjøre skolearbeid hjemme, men flere av de leksefrie skolene som jeg har vært i kontakt med har en klar policy på at elevene gjør skolearbeid hjemme, men det ofte fordi de har lyst selv. Altså det indre motivert, ikke pålagt, men noe de vil. Det andre punktet det at en leksefri skole kan gjøre at elevene blir late og bortskjemte. Det jo egentlig et uttrykk for en litt manglende tillit til barn og til ungdom. Og det viser resultatene fra leksefrie skoler at elevene gjør overraskende mye arbeid. Og det stilles også både personlige krav, faglige krav og sosiale krav til elevene også på leksefrie skoler. Det ikke sånn at de ikke bestiller krav til på noe som helst vis lenger. Så det da. Elevene lærer ikke gode arbeidsvaner. Det også ganske overraskende resultater fra noen leksefrie skoler. Da viser at elevene faktisk lærer ganske gode arbeidsvaner. Men fordi ofte de får bedre oppfølging rundt det å få seg gode arbeidsvaner. Ja. Og så det den siste der, at foreldre får ikke mulighet til å følge opp elevenes skolearbeid. Og det også en leksefrie skoler har andre systemer for å få til et godt samarbeid med foreldrene. Så tenkte jeg bare kort skal presentere noen resultater. Det helt ferske resultater. Det her en undersøkelse blant lærere
ved Selen skole i Fyllingsdalen i Bergen. Det er Lisbeth Moland som har gitt meg disse resultatene, og som har latt meg få lov til å bruke dem her nå. De er ikke analysert i forskningssammenheng, men det er på en måte bare en sånn første innblikk i hva lærernes svarer om hvordan de opplever sine, eller har erfart det å være leksefri. Den er helt leksefri, og det var en beslutning som rektor tok. Ok. Lærerne sier at de har fornøyde elever. Lærerne sier at det er lettelse og en følelse av frihet, fører til økt inspirasjon til læringen på skolen og barn som jobber med egne prosjekt. Barna inspirerer hverandre når de presenterer prosjektene. Mye læring i prosjektene som springer ut fra elevenes kreativitet. Gøy, one big happy family feeling blant elevene. Herlig å få frigjort til å øke kvaliteten på læringsarbeidet på skolen. Det er kanskje litt sånn motsatt av hva man hadde trodd. I våre intervjuer så er det mange lærere som spør og tenker at man burde hatt mer tid. Mens den erfaringen som kommer frem her er jo at det faktisk har gitt lærerne mer tid. Da bruker man mindre tid på kanskje da fredagsprøven eller å lese opp lekser. Og, ja. Bedre psykisk helse, ikke lenger dårlig samvittighet for barn og foreldre, redusert stress og økt motivasjon. Flere elever fullfører arbeidet på arbeidsplanen for å nå læringsmålene, og barna lærer seg å disponere tiden bedre. Lærerne snakker med barna for å gjøre dem mer bevisst på å legge en god plan for læringsarbeidet. I arbeidsplantimene får barna god hjelp. Det med at barna får god hjelp i arbeidsplantimene, det er det flere av skolene som rapporterer tilbake. At læreren får, når læreren er tettere på elevene når de jobber, så får de også mer oversikt over liksom den balansen mellom kravene, de faglige kravene og elevens behov for støtte. Når det sliter skjer hjemme eller utenfor skolen, så har egentlig læreren veldig liten oversikt. Leseaksjonen har hatt oppsving i år. Leselysten er stor, og mange leser også hjemme. Så er det da foreldrenes erfaringer. Og foreldrenes erfaringer er ikke bare positive, men jeg tar med noen positive her nå. Dette gjør at vi får et bedre miljø hjemme, slipper stress og frustrasjoner rundt leksene. At skolen er ferdig når den er ferdig, det gjør at de har fått fritiden sin tilbake. I tillegg virker mitt barn mer fokusert på å få gjort ferdig arbeidsoppgavene sine. Det har skjedd mange ganger at hun sitter en kveld for å gjøre ferdig noe hun ikke rakk på skolen. Mindre stress i hverdagen. Det er godt å slippe krangling angående lekser. Mer fritid, mindre mas om lekser. Det lærer barna å planlegge arbeidet gjennom uken ut fra arbeidsmengde. Føler mitt barn har fått tilbake læregleden og tar mer ansvar for å få gjort alle oppgavene. Bedre tid på ettermiddag. Virker som lærerne er kjempeflinke til å spisse arbeidsmengden. Tilrettelegge godt på skolen så de følger riktig utvikling. Dyktige lærere som klarer denne jobben. Men det er ikke rosenrødt. Det er mange foreldre som er motstandere av leksefrie skoler. Og har manglende tillit til at skolen kan klare det. De har også manglende tillit til at elevene gjør fornuftige ting. Så de er bekymret for mye spilling. De kan være bekymret for at ikke de har kontroll, den samme kontrollen som de hadde før. Men disse her utfordringene, de er det kjempeviktig for oss nå å forske videre på, og det gjør vi i lekseprosjektet. Vi ønsker å se nærmere på hvordan man kan tilrettelegge for repetisjonsarbeid på skolen. For veldig mye av det har vært sendt hjem før. Vi ønsker å se mer på hvordan man kan tilrettelegge for individuelt arbeid på skolen, ikke bare gruppeundervisning. Vi ønsker også å se nærmere på hvordan man kan gi foreldre gode muligheter for å følge opp barnas skole. Mange skoler bruker en-til-en løsninger og løser det veldig lett på den måten. Men det er langt ifra alle skoler som er der. Ja. Så er det da dette med implementering. Hvordan få til endring i skolene? Hva er god implementering av dette her? Og hvordan skape tillit i foreldregruppa? Det er de forskningsspørsmålene som vi jobber videre med i lekseprosjektet. Og i det som vi har startet et nettverk for leksebevisste skoler. Og det er et nettverk for skoleledere og skoleeiere. Facebook-gruppa vår, den er åpen for alle, både foreldre og eller foresatte og lærere og skoleledere og alle. Men selve nettverket, når vi møtes, så er det skoleledere og skoleeiere som møtes.
Så der det, poenget erfaringsutveksling, og så poenget å få til god forskning, vite om hverandre, hvem det som prøver ut nye ting. Så det å finne ut av hva god implementering og hvordan løse utfordringene som oppstår. I dette her nettverket skal vi ha møte 24. april i Fredrikstad. Og det bare å sende en mail til meg, at satte mailadressen min der oppe, hvis dere har lyst til å være med i det nettverket. Da dere hjertelig velkommen til det. Så det var det jeg hadde planlagt. Jeg vet ikke hvordan jeg lå på tiden, men sånn cirka. Perfekt. Ja. Men jeg tror det blir veldig spennende å diskutere det her i kveld. Så da vet dere i hvert fall litt om forskningen som vi har gjort, og litt av erfaringene med leksebevisste og leksefrie skoler. Takk.